Så her Play 360, som ser sånn ut. Ganske liten og grei. Litt vanskelig å sammenligne størrelse, men hvis vi legger et kort ved siden av, så kan det jo være mulig å få et inntrykk. For å demonstrere hvordan det her funker med NFC, ser du her oppe er det NFC-merket. Så etter at vi har skrudd den på, så tar vi en telefon med NFC-støtte, i dette tilfellet Nokia 700. Så gjør du bare sånn. Så kobler den til. Enkelt og greit. Så hvis du da vil spille litt musikk fra for eksempel Spotify, så er det bare å kjøre på. Nå spiller den jo på full pinne her. Men du kan justere lyden her oppe. Og hvis telefonen din støtter det, så kan du også styre lyden med disse tastene på siden. Det funker interessant nok ikke på Nokia 700. Men med for eksempel iPhone eller Android-telefonen vi har testet med, så funker det. Så når du lei av å høre på musikk fra høytaleren, så gjør du bare sånn. Så kobler den fra. Enkelt og greit.